har årets tilbud på TV til hytta, båten, bobilen eller campingvogna. Finnlux LED TV med DVD-spiller. En suveren TV med ekstremt lavt strømforbruk. Går både på 12 volt og 220 volt. 12 volts kabel følger med. Og selvfølgelig Rix TV. 19 tommer, 22 tommer og 24 tommer. Denne LED TV-en fra Finnlux må du bare ha. Stikk innom Jonsen Elektro Bardufoss for en god handel. Du kan også ringe oss på 778-34000. Inkludert garasje og alle felleskostnader. Er du opptatt av nærhet til butikker og annen offentlig virksomhet? I Bardufoss sentrum finner du alt du trenger. Butikker, kaféer, samlingspunkter som LHL selskapslokale, for å nevne noe. Gå inn på orveienterrasse.no og se mer, eller ring Torbjørn Nymo på 95 13 74 70. Så tar vi en hyggelig prat. Du kan også gå på Facebook, Øvreveien Terrasse, så har du full oversikt. Se også prospektet på Bardufoss Kabel-TV kanal 40. Din nye leilighet i Bardufoss sentrum venter på deg. Save him. Daily struggle. She tells him.